Jeg merker det. Merker det har satt seg mer I kroppen nå. Altså. Blir mer sliten. Og jeg ikke engang halvveis. Vi får ta en hviledag på polpunktet. Wilson, hvilken film skal vi se I dag, da? Han helt noldus når det gjelder å se film. Han vil bare se Fawlty Towers. Og det jeg egentlig skikkelig drittlei av. Jeg så stresset, da. Wilson, det blir ikke noe Fawlty Towers I dag. I dag tror jeg det blir... Hva vi har igjen da? Jeg begynner jo... Det ikke mer enn 10 filmer igjen eller noe sånt.